Maxi, ja? Ja, bare på. Han har ikke påstått at det var bare fjellene når han trenger seg til å ikke være med i samarbeid med de andre. Ja, vi har det delingsprogrammet, men det tror ikke. Jeg har tre døtre, men det finner ikke noe. Thank you.
Publikum på Gjøvik spiller nummer 41, Shiori Kamimachi. Come on!
Thank you.
Come on!
Yeah.
Den Maria Abrahamsen. Thank you.
Spill nummer 8, Nora Ovre. Elve øyne. Thank you.
Tredje tonutter på spill nummer 5, Synne Fossheim. Yeah!
Smette di avere. Yeah!
to minutter på spill nummer 33. Thank you.
Turnover på Gjøvik. 7.
Stil nummer 35, Karine Holmstad, produserer på Aker, hennes andre mål.